Leif, ja, så du er ute og går da? Yes. Du skulle hilse til noen, sa du? Ja, jeg skulle hilse til mine amerikanske venner, Don Alban i Philadelphia på motor, og David Burley, Steve Smoker, ringdomaren i New York, Ray Mercy, New Jersey. Du får snakke med amerikansk der. Si noe engelsk. No, I can see, I get a message to Don Alban and Steve Smoker, Yua Bell, Ray Mercer, David Berlin, Lennox Blackmore. If you see this, I say hello to you in the United States. I come to the summertime. So I hope I see you there. All right. Thank you very much. Tørst du møte Samson i ringen? Yes. Jeg ser frem imot Samson. Ok, ja. Det blir en match, du. Det blir en fin match. Så kan du glemme alle amerikanerne med sammen og glemme dem. Ja. Gjør som du ikke ser dem. Ja, nei. Det var bra, Samson. Bra. Da skal du få problemer, sa du. Ja, det er godt, Samson. Vent, jeg kommer i form, skal du si. Ja, jeg vet at Samson har en god fighter. Jeg begynte å trene litt hårdt i snø nå. Jeg trener sammen med en hund, forstår du? Ja, jeg forstår. Slåss med hunden. Men du vet, jeg tykker det er fantastisk. Jeg har alltid ville utmanne Samson. Ja, det blir rolig. Ja, visst, det blir fantastisk. Den fikser vi. Mine amerikanske venner skal bjude inn til fighten. Ja, det kan vi gjøre. Ja, faen. Skal vi ta Las Vegas da? Ja, eller hva du vil det, Samson. Bare vi får... Las Vegas, så kan jeg synge ut Elvis samtidig. Ja, visst. Det passer fint. Ja. Verdens sterkeste mann. Ja. Er ute på stan. Ja, det er han. Ja, han heter Samson. Du er ute og går. Ja, du er ute og går, ja. Hallo der. Han ble... Du tar på avgassrøret. Vi avbryter her. Ja, det er avbryter. Ja, hvor langt har vi kommet, men... Ja, men vi får ta til Las Vegas på turné, du og meg, kanskje. Det skal vi gjøre, fantastisk. For at, også hilser vi på Tyson i Arizona. Det kan vi gjøre. Han har kjøpt seg en... Mike Tyson? Ja, Mike, ja. Han kan vi gå en runde med. Ja, eller vi kan i alle fall... Vi kan ta begge to på en gang, da. Ja, det kan vi gjøre. En bakfell forfra. En bakfell forfra. Du må jo ha en sjans, vel? Ja, visst, det er fantastisk. Han slår bare hårdt, tenker jeg. Ja, visst. Han slår litt hårdt, Tyson. Han er litt hårdhent. Litt hårdt, han slår jævlig hårdt. Ja, han slår jævlig. Han slår jo for faen. Hvis vi tar begge to på en gang, da. Ja, vi skal forsøke. Jeg gjør et forsøk. Jeg tar den inn i taget. Ja, vi kan ta en tag. Han kan slå ut deg først, så kan han slå ut meg etterpå. Ja. Så man klarer det. Ja, visst. Det er ikke meg. Men vi kan gjøre et forsøk sammen. Vi gjør et jævlig forsøk, det blir en ting. Vi gjør et forsøk, vi sviter i det. Tyson will life a tiger. Ja, vi kan fight, vet du. Det er weekend fight, du. Ja, visst. I helvete, man. Ja, visst, for faen. Jeg må jo skrive testamentet din når jeg går opp i ringen. Ja, det må du skrive. Jeg må jo skrive for helvete. Skrive testamentet, ja. Den tar vi. Ja, det gjør vi. Har du skrevet testamentet, forresten? Nei, men jeg funderer skatt på det. Det må du faen gjøre, for du blir ikke gammel når du kommer dit, vet du. Du mener til Las Vegas? Ja, det får vi se om det går. Ja, vi får se. Ellers er det jeg som får en masse testamenter. Hvem får testamentet? Ja. Det er det som er problemet. Ja, det er det som er problemet, men vi kan jo alltid... Er det du som har kjøpt restauranten her? Ja, det er det, ja. På kinesisk? Ja, visst. Mykje ris. Hvilken språk er det på her? Hva står det her? Det her er jo på japanske. Ja, hva står det? Det betyder vi selger sushi. Ja, betyder... Med meira. Du kan japansk, altså? Ja, visst. Ah, alligato. Det betyder takk så mye. Har du vært til boksa i Japan? Ja, i Japan har vi vært, ja visst. Og boksa? Ja, visst. I Tokyo, eller? Nei, ikke i Tokyo, utan vi var hva skal vi si her nå, i Kobe. I Kobe, ja. Ja, det har jeg snakket om. Ja, visst, ja. Er det så liten landsby, eller? Ja, nei, det kan man si, landsby. Så det, på den tiden, 70-tallet, da var det kanskje ikke så. Det er litt bedre størst der i dag. Du har reist mye rundt i verden, forstår du? Ja, det har gjort 159 länder. Va? 159 länder. Å, herregud, det var fantastisk. Ja, og 3,5 varv rundt, og jeg har flyget rundt, og jeg har seglet rundt alle fartøy, og jeg har vært med i 4. krig. Ja, det var... Jeg har levd i historiens gang, jeg har treffet alle fighters i World War, Carl Smånsen i Argentina, mellanviksmesteren 70-tallet. Har du treffet han på Kuba også, da? Ja, Telefon Stevenson, ja. Har du treffet han? Ja, visst. Har du bokset han? Han gikk jo bort. Nei, det har jeg ikke gjort, men jeg har sett han bokset. Og han tog 3 EU-skuld, 72 i München, 76 i Calgary. Traffte du med han, Muhammad Ali, traffte du han? Ja, den har jeg treffet, ja. Ja, det har jeg gjort. Ja, du gjorde det, altså? Ja, det har jeg gjort. Muhammad Ali, ja. Har du trenet mot han også, kanskje? Nei, det har jeg ikke gjort, men Hugh Freeze har jeg sparet med, og jeg har treffet de fleste, Larry Holmes og... Ja, de fleste. Traffte du Ingvar Johansson og Ingo? Ja, kjenner jeg vel. Ja, jeg har jo tavler fra 51, når Ingo er 18 år med autograf. 1951, når han vann SM for andre gang. Og så har jeg jo skivan 59, jeg har alt om Ingo, store tavler. Eddie Mackin-tavler. Hva mener du med tavler? Ja, så er bild på Ingo, 58. Han målet ingen tavler, han der. Nei, det gjorde han ikke. Han gjorde tavler. Han gjorde en masse tavler, jo. Når han dog, så kom det fram en halvbror til søskene, som heter Dick Henriksen, heter han. Han er av det 600 000 kroner. Som Ingo hadde hjemme i kassaskåpet? Ja, just.
Hva faen, det var ingen som visste om. Ja, nei, det var ingen som visste om det. Han bodde på Dalerøy. Han ble bra, ja. Han bodde på Dalerøy, men synes på Dalerøy bodde han. Dalerøy. Ja, Dalerøy, men han hamnet på, i Kongsbakken på Onsaula vårdhem på siste året. Ja, ja, det skulle vi ha. Det hamnet sikkert vi i år, antagelig. Ja, ja. Det havner vi også, tenker jeg. Ja, ja. Du og meg. På vårdhem i Kongsbakken. Ja, ja. I, på Kongsbakken, sa du? Ja, Kongsbakken. Det er sikkert Onsala. Fint. Det er sikkert fint. Ja, det er mye fint. Kan vi jo bosette oss? Ja, jeg har vært og besøkt han når han satt på vårdhemmet, ja. Ja, faen. Ja, ja. Jeg kjenner jo Marie, hans dotter, men hans bror Rolf og... Du kjenner jo hele verden, Birgit. Faktisk. Ja, det kan man si. Kjenner Birgit også? Birgit, hun som har gitt meg Birgit. Var han gift med? Ja, Birgit, ja. Han var gift med henne jo. Ja, ja, visst var han det. 1958. Ja, de gifte seg, sen skilte hun seg, sen utbildet hun seg til juridisk eksamen. Og en veldig stark kvinne, bra kvinne, Birgit. Juridisk eksamen? Ja. Hadde hun det? Advokat ble hun da. Ja. Advokat, ja. Ja. Hun var jo veldig bra Birgit der, og sen Maria, jeg treffet dotteren da, 2009, tror jeg. Maria Johansson, också fightades i Las Vegas. Hon är boxare nu, ja. Hon boxar bra, ja. Jag gjorde en 4-5 match i Las Vegas. Vad gör hon idag då, Maria? Jag vet inte om hon bor någonstans i Mellansverige, jag vet inte. Kan du visa henne en rakt höger här? Som säger, vänta. Jag vet, så en rakt höger, får se. Ja, vänta vad jag ska säga. Kom igen. Fram, lite så, så, hög, höger vänster. Ja, fy fan. Ja. Hopp lite runt där. Nej, jag kan inte hoppa. Inte här, det är för kallt, förstår du. Men du ser min fot uppe här. Jag går på vänster, förstår du. Ja, venstre, perfekt. Venstre, precis som Ingo. Venstre, boom, høy. Det er bra. Ha det godt. Oppe bare, la meg se. En gang til, hold garden.